som egentlig så ut til å være håpløs. Her da, kan Mitchell komme seg forbi. Prøver å vippe den mot Gitchar, og det jo strålende! Der kom den! Første skåringen etter et snøyt kvarter! Og hvilken lettelse for Christian Gitchar! Hente til Lerkendal for å erstatte 22-målsmann Alexander Sødlund. Og så skårer han Trøndernes første mål før et kvarter spilt. Det spiller ingen rolle om det fra 20 meter eller 2 meter. Det viktigste at ballen går I mål, og det gjorde den der. Spill. Mitchell Svensson. Tillegg ut I feltet! Og der satt den! Ja, og det kommer skåringen likevel! Ja, Jan-Erik! Dølland ler for Rosenborg helt på tampen av kampen! Og det var etter et alldeles praktfullt Rosenborg-angrep! Til og med kongen jubler! Dette en klassiker light. Men det vår klassiker. Det vår klasse. Her da, Williamson! Ja da! Der var han! 1, 2, 3! Ikke! Og med det fjerde så skal du sjø! Det helt riktig! Der smalte Åge Aleksandersen og resten av Trønderbataljon jubler for Mathias Williamson! Serielederen! Leder 1-0 over Brann! De har forsvart seg bra, men Williamson, han kan jo ikke bomme på så mange sjanser. Og på den fjerde så smalt det altså. Kampen mot Odd I Skien I serieåpningen. Og så avslutningen. Det praktfullt! Det praktfullt av Jan-Erik Dølalli! Forspillet, skuddet, hele pakka! Du store all pakka, Jesper! Det en spiller med selvtillit, som Kåre Ingebrigtsen har vært stor fan av I alle år. Han hadde han I Viking, de har hentet han opp her. Han har slitt litt. I Rosenborg-tøya, men I år har han tatt steg. Han var god bortemot Vålerenga. Og se på dette, Harald. Får den, og fyrer! Rashani. Rashani. Med et tomt og godt skudde. Men heldigvis for Lesjevski, ballen går han I stolpen. Elbasan Rashani. I stolpen, Mike Jensen inn I feltet, og der kom straffen også. Skal historien gjenta seg da? Minimum 3 mål I disse kampene mellom Rosenborg. Etter diskusjoner rundt det. Han burde ha skåret 2-0. Nå kan han ordne opp med 3-0. Åh, Mike Jensen gjør det! Han har handsken på den, Lesijevskij, men ikke nok. Mike Jensen, Rosenborg-kaptein, gir Rosenborg 3-0-ledelse. Sigurd Arsson. Ja, den Reginussen våken. Oi, Jensen får litt hjelp. Det får den med seg. Mitchø. Tilbake igjen til Mike Jensen. Kjempemulighet, og sånn gjør dansken!
Og med dette så han toppskårer for Rosenborg. Han setter til tredje for sesongen. Nytt forsøk for Rosenborg, for Reginiussen. Mange over 100 seriekamper for Tromsø. Holdt det på å stange Rosenborg I ledelse. Kan få en ny mulighet. Innoverskudd. Denne gangen så sitter han der Konradsen! Som header den bak Kongshamn. At han har vist fram fin teknikk. Fra Helland. Og der det stolpe inn! Det stolpe inn! Eijolfsson stopper han altså, kommer opp på den dødballen. Pål-André Helland har slått den ene flotte etter den andre. Han var nær I sted I stemningen. Men der altså, via stolpen og inn. Og Rosenborg har brutt gjennom vikingmuren. Jensen og Rosenborg. Kommer fire mot fire. Helland gir til Mike Jensen! Drømmetreff! Herlig fred! Nok en gang assistert av Helland. Gir kaptein muligheten bare til å klinke ballen I mål. Kaptein har skåret I tre kamper på rad. Og jeg synes at dommeren skal bort og sjekke nettet. Det må ha blitt et ekstra stort hull der. Svensson. Åh, så ble det litt kluss I vekslinga. Men det var det ikke lenge. Gudmundur Thorarinsson fikk sin første kamp. I tippeligaen for Rosenborg fra start. Og der kom den første skåringen også. En strålende kveld. Ikke minst for islendingene til Kåre Ingebrigtsen. Så får Magnus Stavnestrø da. Avbrytningsminuttene. Oi, sånn! Gi bort ball! Og da det skåring! En fryktelig feil av Viking. Svensson dytter ut til Christian Gytskjær. Og så må han trøstes. Karomets. Det blir en fryktelig feil som snappes opp. Og da har jo også spissene til Rosenborg skåret. Ja, det bra gjort av Tore Nilsson å få en corner I den situasjonen der. Vi ser at Sogndal har gått over til 4-4-1. Ramsland alene på topp etter utvisningen til Patronen. Sarne som stopper, og den går I mål! Og Konradsen, han skårer på sitt andre forsøk. Utligning på Fosshaugane! Og det vanvittig godt satt av Konradsen. Han på vei ut I feltet, klar å få kraft bak headinga og sette den I lengste. Mesterlig gjort. Grossman som får feil igjen unna. Dunale. Åh, så går det en vel! Via Mitsjø! Via Mitsjø inn på overtid I første omgang. Så får Rosenborg skåringen. Dølan Le har skapt og skapt og skapt muligheter for Kåre Ingebrigtsen og de andre. Mitsjø. Ah! Det to av Mitsjø! Det var null på de åtte første kampene. Og så har det vært to på 48 minutter her. Slår via et bein, så Sayoba blir litt fintet ut. Det spiller jo ingen rolle for Mitsjø og Rosenborg. 2-0! Så et godt skudd av Jonas Svensson, som får Sayoba ut I fullstrekk. Og denne gangen var det god utboksing. Og så!
Vi har etterlyst Rosenborg-spissen, og der var han, Christian Gitskjær. Ketchupflaska ikke tom, men nå spruter det ut. Det 3-0 til Rosenborg. To kjapp I andre omgang. Rosenborg kommer til muligheter hele veien nå. Ja, det koster å henge med når Rosenborg har snudd opp tempo. Oi, oi, oi! Selvfølgelig! Mathias Williamson! Mannen som start måtte selge til Rosenborg. Den som kanskje senker start for Rosenborg. Sånn fotballen drill også. Jeg har lagt litt I korta nå I de siste minuttene. Jeg har egentlig ventet på det. Nummer 12 kom tett på nummer 11. Williamson igjen! Det var to! Og det presset til Rosenborg som har ført til corneret. De blir slått bra, og Williamson banker inn nummer 2. Begrenset feiring, selv om det en stund siden han forlot start, var jo midtveis I den forrige sesongen. Svensson slår inn på første mot Mitsjø, som prøver en kick! Og Christian Gitskjær, dansken, skårer på fotballens nasjonaldag! Det noe historisk sus over det hele! Og Lerkendal-publikummet stiger til vers! Og det jo helt fantastisk Rosenborg-spill! Og så skal vi ta og kikke. Den ballen over linja? Her ser vi flotte kombinasjoner. Strålende initiativ. Og Skjelbik så rask, så strålende, klokt stopperspill av både Eilsson og Skjelbik som leser den situasjonen. Svensson på farten igjen. Nydelig framspill til Konradsen! Og det jo Rosenborg på sitt beste! Ballen går på ett touch! Og det en nordlending som skårer foran kjernen! Ja, det timing og rytme, og selvfølgelig kommer det fra høyresida, og det Jonas Svensson som gjør det nok en gang. Spøkket fra Jensen, og der utligningen, og det Anders Konradsen som på rett plass til rett tid. Han har etter hvert virkelig funnet målformen, Anders Konradsen, fjerde målet denne sesongen. Han har en egen evne til å plassere seg godt inne I feltet, så også her. Mikael Skjønberg som var trener I starten forrige sesong fikk jo sparken etter 7 kamper. Et farlig balltap. Williamson ut til høyre. Ingen flagg kommer, og inn! Og her står det 1-0 til Rosenborg, og det Fredrik Mitsjø. Glimrende spill ute på kanten, innlegget kommer. Ingen problem for Mitsjø, som har vært så god hele denne sesongen for Rosenborg. Kaptein I dag også. Hønefoss hjemme, 2 år siden mot Ranheim etter ekstra mange på Lerkendal blant annet. Og ikke minst Follo I semifinalen I 2010. Til Mitsjø, og se her! Og så det mål igjen på Lerkendal! Det tredje målet på 3 minutter, Williamson, etter en strålende passning fra Mitsjø. Og 3 mål på under 9 minutter. Glimrende gjort ut I høyre kanten, slår inn på første. Det blåst. Helland, plutselig kommer en stor mulighet for Helland. Skal han gjøre mål I, vi kaller det comeback. Han gjør det. Tar det frisparket veldig fort. Og Rosenborg kan gjøre seg klar for kvartfinalen I Norges mesterskapet 2016. Helland tilbake. Ja, vidunderlig å høre et fullsatt Lerkendal synge bildetalen.
Ivers. Det begynner etter hvert de to danske som starter det hele også og setter pris på. Mike Jensen vinner ballen høyt for Rosenborg. Kombinerer fint med Svensson, kan komme til innlegg. Midtsjø. Når trøkker på fra start mot rivalene. Ikke offside. Midtsjø. Ja, se på det spillet her. Helland! Velkommen tilbake til Lerkendal! Pål André Helland skårer selvfølgelig mot Molde! At det mareritt startet var jo den spilleren de ikke ville han skulle score. Men Pål André snu seg. Godt gjort av dansken. Får igjen ballen, kan køle med høyre! Og sånn skyter du deg inn I trøndernes hjerter! Han blir kritisert for å være for ineffektiv. Men se på den langhårede bolleknekk fra Roskilde! Han blir populær på solsiden I køl! Svensson igjen på en overlapp, har på seg Thomasen. Torarinsson. Svensson innlegger, Mike Jensen og Helland, og det ikke offside. Og Pål André Helland, han fortsetter som med trenden, som I tidligere år han skårer mot Sarpsborg 08. Det må være hans favorittmotstander. God kåne mot bakerst, og der Gytjær, og der det hens, visst nok. Tommy Skjerven dømmer straffe for Rosenborg. Og Gytjær skal ta straffesparket mot Kristiansen, og kald og rolig sender Kristiansen feil vei. Det 2-2 på Lerkendal. Gytjær med sitt 7. mål for sesongen. Sarpsborg 08. Sarpsborg har nå 2,5 minutt på seg til å få et utligningsmål. Men det kan gå verre enn som så ved at Mike Jensen skrur inn 4-2. Og med det punkterer kampen. Han bommer på en gigant mulighet I første omgang, Mike Jensen. Men på sitt vanlig vis
så har sprunget på högt gir mellan de 2-16 metrarna. Han har varit mycket involverad, haft massa ballkontakt genom hela kampen. I Eliteserien utan nederlag Sarpsborg, men Rosenborg blir för stora, för goda och för starka. Her kan heimelaget komme 4 mot 2. Mike Jensen har med seg Rashani til høyre. Deler han ned til venstre. Han velger Rashani. Og det 5-2. Og Elbasan Rashani får et hyggelig innhopp her med sin første tippeliga-scoring for Rosenborg. Etter en målfattig første omgang blir det virkelig fart i Trondheim. Etter innlegg fra Jensen header Eijolfsson fra 16 meteren. Veikla tror ballen går utenfor, og keepertabben sender Rosenborg i leinga. 5 minutter senere viser vertene at de slett ikke mette. Helland sikrer 2-0 til Rosenborg. Og trønderne rekker ikke engang å sette seg før festen fortsetter. Delanlø setter inn 3-0. Ja, Gersbakk får slått inn her da, Rashani! Opp I lengste bøyle! Snakk om å innfri når han igjen får muligheten fra å starte, Jesper! Ja, alle verdenshjørna. Mulig å plassere. Det nok et bra lag, spesielt et godt hjemmelag. Her det Gytkjær, og hva sier dommer? Han sier ingenting, og Gytkjær ville ha det straffespark. Og hva gjør han? Gir han det allikevel? Gytkjær mot Veitla. That's it! Beherska, kontrollert fra Christian Gytkjær. Og det betyr, for å få forlengelse I kveld, så må hjemmelaget score 3 mål. Fylt opp kontoen sin. Her det Jensen. Det sterkt gjort, og det styring. Nøland Le, og det 2-0. Nede den hens Norrköping spiller han, men den godkjent. Og det 5-1 sammenlagt. Styring der på omtrentstreken. Nøland Le. Sitt andre da. Og to kamper mot Veikla og Norrköping. Rett historisk på det. Det har blitt veldig mye mål mellom disse lagene og Lerkendal. 43 mål på de 9 foregående kampene. Snøsefjord til 4-3. Her kommer inn fra Rashani! Og der Christian Gytkjær! Skåret her på Lerkendal for Haugesund I fjor. Nå gjør han det mot Haugesund med en lekker stupending. Og det også et flott innlegg av Elba Rashani. Midtsjø. Jensen. Ja, det bra til Delanlé. Slår tilbake. Der Williamson. Og så avslutter han. Og den finner veien til nettmaskeret. Og drømmestart på andre gang for Rosenborg. Rashani. Den ryggende skjerve. Bruker han farten, Elba Rashani. Skjerve henger brukbart med Williamson. Og Skuddold. Overlater til Delalé som prøver avslutningen.
perfekt for Mitsjø. Innlegget denne gangen mye bedre! Og der det 3-0! Og den det vel ingen som tar fra Williamson. Sølund slår et herlig innlegg, og der det 4, Mathias Williamson! Deres tilbake fra Williamson, og så får han få en ny mulighet her på jakt etter hat-trick Williamson, og der sitter han! Stamnestrø. Roshani. Makenga får en mulighet, to muligheter, og det 6! Og da den første var å stå på rett sted til rett tid fra Bakenga, så det andre av høy, høy kvalitet når han banker den I lengst av to mål I comebacket. Da kan Kåre Ingebrigtsen og alle de andre glise veldig, veldig bredt på Lerkendal. Morais flink til skjermball. Spiller på Ørsmå Margina. Prøver å kjøre en tunnel, en luke der på Gyttkjær. Med frispark imot I stedet for spilleren som allerede har fått gult kort. Spilles det en touch, et bra initiativ, at det en bra mulighet, og der sitter den for Rosenborg og for Gyttkjær. Det var nummer 11 den her sesongen for Christian Gyttkjær. Jeg tror Apoel også det samme. Kunne ha vært verre. Kan komme her. Det bra stopperspill av Inaki Astis. Bra gjort av Jensen. Mitsjø danser igjennom. Og det sitten! Sannelig så går Rosenborg opp til 2-0. Rett før første omgangen over på Lerkena. Som scoring nummer 1, som varm kniv I smør. Oi, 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 fra Lundemann gir det bort til Gyttkjær. Fra skrått hold, danske prøver seg. Oi, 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 for et tapp av spilleren, som vi akkurat har skrytet. Arnold Origi og Rosenborg og Gyttkjær. Han gjør sitt første. Skapet noe etter målet til Rosenborg. Rosenborg har fortsatt og hatt kontroll på kampen. Ja da, fra Konradsen! Og der sitter nummer 2! Og der han igjen, Christian Gyttkjær! Han trives på Åråsen denne lørdagen! Har du vunnet overkøpet, Jesper? Nei, det har ikke, men jeg har heller aldri deltatt, så det har vært vanskelig. Spør meg, da. Rosenborg triller bak. Mitsjø. Jensen. Videre, Hella, der kan nummer 3. Og se på dette spillet da fra Rosenborg! Og Gyttkjær med et vaskeekte hat-trick!
Lillestrøm blir spilt ut på Åråsen. I den situasjonen flere ganger at man har lukket under med relativt komfortable siffre på hjemmebane. Det klart at man har jo tro på at man skal i hvert fall klare å få til noe, men samtidig så er det om å gjøre noe for Lillestrøm. Og se her da, den er bevisst nå, og så kommer skuddet, og så kommer nummer 4 fra Mitsjø! Skal vi få to siffra på Åråsen denne lørdagen? 4-0 til Rosenborg! De smadrer stakkars Lillestrøm helt sammen! Og dette bildet forteller alt. I god balanse så ser vi en ny frekke tofots fra Danielsen. Signaturfinta, her kommer legge. Mike Jensen på andre ballen, og så er det Rosenborg sin tur. Rosenborg kommer med mange her. 5-3. Og Gytkjær! Og det er 1-0 til Rosenborg etter en mønsterkontring. Ta sjansen og vise at vi vil virkelig være med og prege et nytt og spennende vikinglag i årene som kommer. Ja, vi var jo... Så ta den overgangen her først. Helland har med seg Svensson, har med seg Mike Jensen, velger Svensson. Og der kommer Gytkjær igjen! Og han har tomålskårer! Ja, nå går det på nypolerte skinner for Rosenborg. Rashani. Å, se på Elba Rashani. Skjærer han innover. Kommer taklingen til slutt, og så kommer skuddet. Og så er det 1-0! Fredrik Mitsjø! Og ligalederne tar føringen før kvarteret er spilt. Bakenga, og Bakenga, og 2-0! Ja, sola skinner over Rosenborg nå. Smilet sitter løst. Zero. Bakenga. Kjellvik. Innlegget. Og Gytkjær. Svensson følger opp. Og da er det 3-0. Første gang på 2,5 år. 4 minutter har Rosenborg på seg til å få et meget verdifullt bortemål. 2-0 er et tøft utgangspunkt foran en hjemmekamp. Det betyr at Rosenborg må score 3 på hjemmebane. Her er Rashan igjen. Ja, det er til golfen, og der kommer det! Tore Reginiussen! Elba Rashani har skapt liv av han. Et fantastisk innlegg for noen minutter siden til Gytkjær.
Og her snurrer han rundt igjen ut på kanten. Og det starter da med en lang passning opp inn I 16 meter. Det strålende gjort av Rashani der ute. Setter full fart på. Og Reginiussen har blitt med hele veien opp. Og du verden for en viktig scoring det for Rosenborg. Fortsetter å rulle nå. Demidov på den. Åh, den stygg fra Orlov. Gitcher, her har du muligheten! Reddes av danskene! Mike Jensen og Christian Gitcher. Toppskåreren fornekter seg ikke. Ja, han I flytsonen nå, Gitcher. Nå skal det koke de neste 20 minuttene. Var ikke de store alternativene på benken eller Kåre Ingebrigtsen? Det viktig om du kan komme tilbake med en gang. Vilja Henshaug som peker han på straffemerket. Ja, du snakker om. Her det dramatikk på Lerkendal. Tok et lite halvsekund og tenkte seg om Martin Atkinson. Dette et viktig straffespark, Christian Gytkjær. Det tippeligans toppskår som tar ansvar og sikker. Godt straffespark og Rosenborg utligner direkte. Særdeles viktig at utligningen kommer så kjapt etter Austrias 1-0. Da lever kampen selvfølgelig I aller høyeste grad. Her han omtrent halvveis til det han fikk som spiller her. Søker Gitcher, det en strålende ball, og det en strålende scoring! Rosenborg har brukt de 20 første minuttene på å lete etter en åpning I et kompakt Tromsø-forsvar. Der fant de den. Og tippeligans toppskårer, Christian Gitcher, nå oppe I 15 mål. Om endringene her setter litt fart I Rosenborg. Mitsjø og Svensson videre til Rashani. Elbar Rashani over ende. Det straffespark? Det straffespark for Elbasan Rashani. Og Rosenborg. Mitsjær sikkert straffespark. Rosenborg opp I 2-0. Avslutninger, to mål på Christian Gitcher mot Tromsø. Hvor man hadde satt sitt første tippeliga-mål på den måten. Rashani, og der sitter treen. Fire sekunder før tilleggstiden over, så det klart at alle poengene blir igjen på Lerkendal, også denne gangen for 11. gang I år. Beina på Gudi. Gudi skal du gjøre alt selv. Den farlig. Mål over eller under. Den inne. Det Bakenga. Det Bakenga som skårer og jubler foran fansen som har fått sønnen tilbake I Rosenborg. Og det så fortjent, så fortjent. De har dominert fullstendig Rosenborg. Og det måtte en innbytter, en hjemvendt sønn til, for å sette ballen I kassa. Tre minutter å gjøre det på for Stabæk. Hvis ikke det på
synger Bussan Lull og Natasanger under streken også I kveld. Her kommer Bakenga. Roer det ned, har med seg medspillere og bruker Mike Jensen ute til venstre. Jensen! 2-0 til Rosenborg! Det Norges klart beste fotballlag. Og det kapteinen, dansken, som har valgt å bli. Som gjør at 3 poeng ender I flyet på vei hjem til Værnes. Et sånt til Leofsson. Lange mot Helland. Da vinner duellen mot Ropstad, og så bommer De John. Der Williamson. Dytter videre, Stangestrø, god redning opp der, og der sitter han for Gysøren og Rosenborg. Midtsjø. Jensen. Strålet av Jensen, og det utenfor. Og det straffespark. Sten står godt plassert. Ja, den fikk ikke gjerne med meg, så jeg vil gjerne se den om igjen, ja. Stammestrø, som blir tatt der etter at han avsluttet. Og her, Grillo, som ønsker skal ta straffe. Erlend Dahl Reitan sendes fram her. Med muligheten da, til å gjøre mål I sin tippeliga-debut. Mot Oppdal, blåser den I rette! Det drømme-debut for Erlend Dahl Reitan! Det morsomt. Altså. Og der kommer fjerdedommeren opp med skiltet som bekrefter de 4 tilleggsminuttene. Rosenborg har 4 minutter på seg å redde det her. Og muligheten for en historisk andre dobbel på rad. Innlegget mot Gytkjær, og så får han foten på den, hodet på den, og så utligner han til 1-1 på overtid. Og det en mål gjennom ballongen det for hele Tromsø. Men for denne gjengen. Så det et stort øyeblikk. Og der røyk måltidet vårt, Nilsen. Det blir ikke restauranten stengt på når vi ferdig her, så vi får nøye oss med et eple. Dette blir mer fotball, og det jo gøy. Ja, når alternativ grill og tørrfisk, så det kanskje like greit. Men se på Gytkjær her! Så sterk han Svensson legger ut I feltet, Mike Jensen! Det kaptein sin, det! Helland Svensson, 45 ut, og der kommer Mike Jensen, midtbanespilleren som har bøtta inn mål for Rosenborg denne sesongen, og akkurat I øyeblikket. Selv om han litt avventende, går Ingebrigtsen, så har det gull inne. Rosenborg tetter igjen, og finner ikke da noen I bevegelsen der å slå på. Det slått feil av seg. Mål André Helland! Så da! Du verden! Og så Rosenborg foran! Og vipps, så var jo dansken der! Christian Gytkjær, tippeligas toppskårer! Det ser ut at den skal gå utenfor, og så slår den I stolpen, og så Gytkjær der, som den målsniker han Ja, jeg skjønner at Molde-supporterne stikker den fingeren I været. For nå det Rosenborg som har overtatt festet. Rosenborg trenger 1 poeng I øyeblikket, har de 3.
torsdag så får altså Brann Odd Haugesund en fin luke til Molde hvis de vinner sine kamper i morgen. Så en ting at det blir fest for Rosenborg her i kveld, men det som gjør vel så vondt for Ole Gunnar Solskjær er nok at de nå får en mye lengre vei opp til medaljeplassen. Ja, for det ligger med trønderne, så jubler alle de lagene som ligger bak trønderne. Og så det Mike Jensen. Der det gjort! Der det gjort! Da det bare å ta fram alt dere har av gull. Lenker, armbånd, hatter, skjerf, alt mulig. Mike Jensen ordnet 1-1, ordner han også 3-1. Det kaptein sin. Åttende skåringer denne sesongen. Og gullfesten har vi vært sånn smått i gang. I måneder, om ikke uker allerede, men nå det altså definitivt at Rosenborg tar det igjen. Og så det kaptein som gjør det igjen. Og bolenserne, de orker ikke mer Rosenborg-jubel, så de stikker hjem. Mens disse kommer til å bli. Fredrik Midtsjø har jo også vært med før. Bra løst av Mark Jensen. Kommer vikar Reitan. Ja, han kommer seg helt ned til dørlinja, Reitan. Det fyrfrekk av Erlend Dahl Reitan. He can't stop scoring 19-åringen. Ja, da det bare å ta fram festglise Kåre Ingebrigtsen. Og Reitan stormer mot sjefen. Det blir en bamseklem til slutt. Sånn blir man helt hos kjernen. Helland protesterte på at han ikke fikk straffe, men jeg har sett han protestere mer før. Ja, Jensen, han vinner den. Han vinner alle nærkamper, Mark Jensen. Her kommer Helland igjen. Hva gjør Helland nå? Han skyter med høyre, og han skyter i mål! Via en Vålerenga-spiller! Og festen, den er virkelig i gang på Lerkendal! Men nå ser det veldig tungt ut for gutta i blått. For det har vært sett godt for fort. Rosenborg har vært meget gode. De har svart alle som har tvilt på om de var motivert og fokusert nok til å fortsette den flotte rekka med prestasjonen etter å ha tatt gullet. Så kommer Midtsjø, legger til Bakenga, som skårer! Rosenborg jakter! Osaka, Bakenga og kjernen går selvfølgelig amok. Har ikke lykkes på dødball heller, Rosenborg. Suser gjennom feltet helt over til Midtsjø, som kliner til Tore Reginiussen! 1-1 i Sarpsborg. Det krigeren fra Finnmark som setter inn utligningen for trønderne. Dødballsjef Erik Hoftun, han fikk 4 minutter på siste trening. Har Morten Sundli ekstremt god fysikk. Han kommer til å spille en viktig rolle her siste 10 minutter. Midtsjø. Finter og finter. Jonsson bare står. Vinner Rosenborg ballen høyt. Inn mot Gytskjær. Han trenger ikke mange sjansene. Dansken, toppskåreren. Nådeløse Christian Gytskjær. Ja, det det enkleste spillet.
spillet du har gjort på Ogsen I år, Jesper Mathisen. Og nå han oppe I 19. Det jo fordi det verden over for å skaffe jobb til Ogsen. Det hadde vært noe. Og se her, oi, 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 spillet stopper, og så det skåring! Ja, det tok ikke lang tid. Et hjørnespark, og så Bakenga der. Rosenborg skårer alltid hjemme I tippeligaen. Mushaga Bakenga. Det går mellom 70-80 tippeliga-minutter mellom hver gang han skårer I comebacket sitt på Lerkendal. Bovegrunnt opptatt her, returløt demo, for Rosenborg heller ikke noe UF-ent kontringslag. Så det Gyttjær, eksploderer her I Rosenborg, men Helland får ikke med seg den. Og holder ballen Jensen til Gyttjær, som har rom. Ja, det et godt innlegg, og så sitter den I nota. Det Fredrik Miksjø som skårer, og det 1-0 til hjemmelaget. Det spiller nummer 21 som skårer etter 21 minutter. Og da blir det ordentlig liv I kjernen. Fredrik Miksjø som gjør sitt andre mål, skåret også I fjerde runde kampen mot Nest Sotra. Her sprekker det kraftig Glimt-forsvaret, Tom. Olsen igjen på sin gamle hjemmebane. Lemper den oppover. Men så det Miksjø. Her det rom, og så kan den spilles på første touch. Nå har de tømt seg I Bodø-Glimt. Her det tre Rosenborg-spillere. Williamson, skal vi få avgjørelsen her da? Ja, der sitter han I nettmaskene. Det Jørgen Skjelvik som avgjør dette I Rosenborgs favør. Rosenborg skal til cupfinalen og får muligheten til å skrive norsk fotballhistorie ved å ta det dubbel to år på rad. Det tør jeg å si nå. Det måtte jo komme på kontering sånn som Bodø-Glimt tømte seg, men det var ikke UF-ne med venstrebeina her til Jonas på slutten, men det en strålende kontering, og de starter på egen banehalvdel, både Skjelvik og Williamson, og det kaldt og rolig. Fine kombinasjoner, Asiemi. Ja, slår nesten tunnel på Reginhuset. Slår ut med hendene og vil ha straffe. Tommy Skjermen bare rister på hodet, står godt plassert, dommer. Så Konradsen og Rosenborg kan slå kontra. Kommer forbi Halvorsen. Det et stort rom her for Mike Jensen. Ha Svensson til høyre. Helland også. Innlegget fra Helland. Oi, der den! Der den! Mushaga Bakenga! Gi Rosenborg ledelsen 1-0! Og gullfesten, som har vært I uker allerede, virkelig I gang her. Og den har de hatt noen uker på å øve inn, den målfesten. To mot en på kant. Så det Helland med sin fine venstre fot. Ah, så det Reginhusen som høyest der oppe. Og så skårer han I cupfinale nummer to. Tor Reginhusen og Kongsvinger.
Tore Reginussen som gjør sitt første mål denne gangen. Det en bra corner av Helland. Og Reginussen blir... I ballen igjen, Kongsvinger. Her kommer Helland, da blir det farlig. En mot en. Og så kommer avslutningen, og så går den også I mål. Og Helland, han tomålsskårer. 3-0 til Rosenborg nå. Men hva skjer med Otto Fredriksson der? Han har hatt et lite mareritt mot Paul André Helland I løpet av denne cupfinalen. Nok en gang oppstår sjansen på at Kongsvinger... forutsigbare. Rosenborg vet at de spiller med stor risiko. De står høyt I banen. Mister ballen nok en gang. Røyrene midt på egen halvdel. De like mange, og så blir det en scoring I nærmeste. Skal vi se her om han der nå. Men nå... Gir ut på her nå. Ny avslutning, og så sitter den også! Og han gjør hat-trick I NM-finalen, Paul André Helland! Ja, for en kveld Helland har hatt! Skal han gjøre som André Krogsæter I 1985 da, som gjorde 4 mål? For Kobre skjer det samme mann som en Krogsæter, for Tom Lund måtte gå til en etter cupfinalen og si du får ikke fornyet kontrakt etter å ha skårt 4 I cupfinalen. Det tror jeg ikke skjer med Helland. Nei, det kommer nok ikke til å skje.